Hallo folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til Duel Masters Shadow of the Code. Vi skal nå gå videre til duell nummer 3, altså finalen i Mr. Dabbas shop-turnering. Og går jeg for heads, forhåpentligvis får vi starta først. Takk skal du ha. Ok. Den forrige duellen var temmelig intens, den var veldig close. Det var... fy fader. Det var veldig flaks at vi klarte å overleve der, altså at vi klarte å vinne. Veldig glad for at vi gjorde det i hvert fall. Ok. Siste duell nå. Forhåpentligvis klarer vi å vinne denne turneringen nå. Kommer med Ghost Touch, ja, ok. Han har da vannkort og darkness-kort, ser det ute. Og det er greit, for da fikk jeg... Nei, jeg fikk ikke en ekstra mana, nei. Men den gikk den seriøste gravplassen og gikk til mana-zonen. What the fuck, ja, men er det sånn at hvis... When this creature would be destroyed, put it into your... Ja, det ble jo ødelagt, så hvorfor gikk den ikke mana-zonen i stedet? Wow. That's bore shit. Ok, jeg tror vi gjør sånn, ja. Så tar vi og knuser et troll. Og så hadde den, ja, kødder du, eller? Da mistet jeg et av kortene mine, da. Det ble selvfølgelig den, ja. Jeg kan jo, det har dere sikkert fått dere med det, og skjønt nå at de computerene har så sykt flaks når det kommer til å få showutløser. De får nesten alltid showutløser her. Jeg får nesten aldri. Nå kan det være at de har mange flere showutløser her i kortstokken sin, da. Det er fullt mulig, men det er liksom... Det er liksom ikke måte på flaks de skal ha, da. Brain Serum, ja, da trekker han to ekstra kort. Ok, vet du hva? Jeg tror vi skal ta og kalle frem denne, ja. Burde jeg legge mana, tror jeg. Jeg tror vi legger Brawler Siler i mana. Så kaller vi frem Meteosaur. Så slipper vi å bruke en runde på å drepe den, for da gjør vi bare sånn. Og så knuser vi hele et skjold i stedet. Den har vært ganske ordentlig, den dekken er så langt. Jeg tror ikke jeg kommer til å bruke den senere, men den har vært ganske ordentlig. Å bruke den. Skal jeg få lov til å velge hvem? Ok, da... Nei, altså... Ok, jeg tror det er sånn, ja. Ja. Så da trekker vi Burning Mane nå. Da kaller vi først fram Bronze Arm Tribe. Og da går den i mana sånn, stemmer det, det glemte jeg. Men det er greit. Jeg har flere av de i dekken min, så da... Det går så bra. Så han må få til en blokker eller et eller annet sånt nå. Ellers så kan han gjøre det. Så han dreper Burning Mane, tenker jeg. Nei, Meteosaur min, ja. Herregud, jeg... skal vi se, da kan vi fram enda en Bronze Arm Tribe. Hvem kommer i mana-zonen nå? Det var Deadly Fighter Breakclaw, det er helt greit. Knuser vi de to siste showene hans. Bam! Han fikk en shotløser, men han vil ikke bruke den. Han prøver å få til noe her, men jeg tror ikke det kommer til hjelpen. For han har ikke noen blokker eller sånt nå, så... Denne matchen er egentlig vinnig. Bam! Veldig nice. Vi klarte det, vet du. Da vant vi Mr. Dabbas shop-turnering. Fantastic! That was some downright dynamic dueling. Here's your well-deserved prize for winning using our house rules. 300 credits, og pluss et par pakker. Ok, ja. Jeg tror det er 4 pakker eller sånt når vi får.
ja, det var ikke så veldig mye interessant her, men jeg har egentlig det jeg trenger. Det ikke noe kort jeg liksom lengter etter å få tak i. Sånn, for så vidt. Ok, la oss prate med Mr. Dabba. Hi Tom, glad to see you could come so quickly. Here, I've got some cards for you. Thanks, Mr. Dabba. Also, you can sign up for the next tournament now. I highly recommend it. Ok, da fikk vi billetten. Will do, Mr. Dabba. Pluss at vi fikk noen kort her. Ja, de selger vel ikke denne, den type pakken jeg fikk nå. Jeg tror ikke de selger den her. Jeg tror ikke de selger den i butikken enda. Tror jeg i hvert fall, jeg ikke helt sikker. Det kan vi jo for så vidt sjekke. Selger du de korta, eller? Der ja, nå. Han har ikke solgt de før, skjønner du. Ok, ja. Yes, folkens, da er vi klare for neste turnering. Jeg tror nok det er denne. Jeg tror det er i arenaen. Det er second qualifier-turneringen, hvis ikke jeg tar helt feil. Så yes, men det var slutt på denne videoen. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så legg igjen en like. Det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video. Ha det bra!